Hello, hello. Hallo. Er det lyd? Vet ikke. Hør som det noen der. Det noen inne, ifølge counteren her. Hei, Eva. Godt å se noen skriver, for da vet vi at det er noen. Atter en veldig rar livestream. Ja, det blir litt sånn nødløsning. Vi skal jo vanligvis ikke sitte her når vi livestreamer. Nå sitter jeg bare sånn klint oppi deg ved siden av deg på kontorpulten din. Det er liksom ikke helt sånn det skal være. Nei, jeg er cirka 3 dager unna å ha på plass et skikkelig studio. Men jeg skal jo egentlig ha livestream alene på tirsdag, men da er vi i Oslo, så da blir det ikke noen livestream. Men og på fredag så er jeg bortreist. Men kanskje vi kan ta en livestream på torsdagskvelden. En utradisjonell tidspunkt. Kanskje. Bare for å innvie det nye studioet, for jeg regner med det kan være ferdig til torsdag. Jeg begynte å rigge det opp inne i det rommet på siden her nå. Og få opp med lysene og alt sånn som det skal være. Men det meste av utstyret jeg trenger, eller som jeg snakker om i podcasten min i dag, så i dag? Ja, i dag. Så kommer det på mandag, så da begynner det å bli litt mer orden her inne. God kveld, Sindre og Eva og Andreas og Maria Maria. Øyvind lurer på om det er Henry i bakgrunnen på bordet. Ja, nei, det er det ikke. Henry, han bor oppe i stua, i den fine bokhylla i stua vår. Det der er en plastikskål som Gunnar har kjøpt på et museum en gang. Ja. Det er bare, det er en etterligning av Henry. Egentlig bare en skål til å ha til den oppi. Den synes jeg var så åker at den fikk lov til å bo her. Ja. Nei. Henry bor i stua, han. Ja, Henry, den ekte hodeskallen, den er i stua. Og det er så synd som jeg nevnte, jeg tror jeg nevnte det i podcasten, men vi skulle gjerne livestreame der oppe ifra, for der er det så fin bakgrunn. Takk. Men mangler utstyr der, vi har jo ikke lys, og vi ikke, jeg gidder ikke å dra lys opp 3 etasjer og ned igjen, bare for livestreame der oppe. Nei. Så vi faller på å gjøre det koselig her nede, lage et skikkelig studio. Ja. Jeg tror det har potensial til å bli ganske bra studio her nede også. Så skjegget mitt blir lengre og lengre. Ja, det har blitt ganske skjegget. Det er fascinerende, tror jeg. Jeg er grå her, men ikke her. Usymmetrisk grå. Ja, du er liksom grå her også. I kanten. Som patchy grå. Ja. Det er ikke bra. Det går for meg at vi ikke er i chatten på skjermen heller, for jeg har ikke satt opp denne datamaskinen. Jeg har ikke satt opp til ærlig talt, så måtte jeg bare i full fart slenge på ærlig talt her nede. Ja, jeg ser det. Men jeg har ikke fått tatt opp chatten og alt det som normalt er her. Men igjen, midlertidig løsning. Ja. Thomas Bø, har det ikke et digert hus innredet? Tid for livestream likevel. Gratulerer uansett. Jo, vi har jo et digert hus. Det høres jo veldig fint ut. Det er jo ikke så stort. Det høres større ut enn det. Ja, det høres veldig stort ut når vi sier at det er 3 etasjer. Og 2 kjøkken. Det er ganske små etasjer. 2 kjøkken og 2 stuer. Ja. Men det er små etasjer, og det er men det, ja, det er 130 kvadrat eller noe sånt til sammen. 127. Ja, noe sånt. Så det er ikke sånn kjempesvært, men det er jo større enn det vi hadde. Veldig fint også. Men det er, vi har faktisk innredet de fleste rommene allerede. Det er bare litt sånn at det er litt sånn innredning pluss litt kasser og rot, fordi at vi mangler noen oppbevaringsmøbler som vi ikke har fått enda fra, som vi har bestilt og sånn. Og det svarer på Thomas sitt spørsmål, at jo, vi har fortsatt en del å gjøre, men får ikke gjort så mye mer egentlig, i hvert fall ikke jeg, før på mandag. For da får vi nye kommoder og hyller og litt sånne ting, så jeg kan bli kvitt alt det som ligger i kassa rundt forbi, for det har vi ikke noe plass å ha akkurat nå. Men jeg er nok litt optimistisk også, for at vi får det på mandag, det kan være, vi får det på ettermiddagen på mandag. Og det er jo IKEA-ting, så det må jo skru sammen. Og så skal vi reise til Oslo på tirsdag. Så ja. Det er heavy jobbing og for alt sammen. Heile. Ja.
Hvordan trives dere så langt? Bra. Det jo... Jeg føler liksom at det for tidlig å si. Hva du driver med? Slutt. Kyle er opp til nase i for å få ikke oppmerksomhet. Kyle? Du må jo gi deg. Tullebok. Nei, vi trives, men jeg liksom ikke har tid til å kjenne skikkelig på denne, for det bare gått i ett. Så jeg gleder meg til liksom ting klart. Da kan jeg liksom føle på det. Ja. Men jeg har ikke hatt tid, som jeg sa i podcasten, jeg har jo knapt hatt tid til å være ute forbi døret, så det var jo bare i forgårs. Vi var ute og tok en liten sightseeing for første gang, eller var det i går? Jeg husker ikke. I går var det kanskje. I går, ja. Vi har enda ikke kjørt til Kristiansand. Vi har ikke gjort noen ting. Nei, vi har liksom bare ryddet og fikset ting her, og ja, det har liksom ikke, det har ikke vært noen vanlige dager og sånn enda, så det liksom vanskelig å... Men jeg synes jo huset er veldig fint. Jeg synes jo... Jeg er jo fornøyd, liksom. På en måte. Altså, og du skal male så over rommet? Ja, kjøpt maling i dag. Så jeg tenkte å begynne på å male. Med kontoret ditt. Mm. Det liksom sånne ting som mangler for at det skal liksom bli... Men det er jo herlig her. Jeg jo stor fornøyd, det må jeg si. Jeg har fått kjøleskap og en espressomaskin. Jeg er jo rett forbi kontoret her, så da har jeg cola og kaffe. Og kan ikke klage på noen ting. Mm. Bor dere i Sirdalen nå, spør Eivind? Nei, det gjør vi ikke. Ikke så langt under da. 2,5 timer under. Men det er Vennesla. Ja, i hvert fall nærmere. Jeg har fortsatt et stykke under. Ja. Vennesla. Eller Kristiansand, vil jo mange kalle det. Det er jo liksom rett utenfor Kristiansand. Ja. Hei da. Vi vil smake på alle lydplatene dine. Mm. Thomas sier, husk å avtale med elektriker at dere får sånn smart hjem med mulighet for å lade Teslaen og varme varmt vann og strømmen er billig. Mye sånt som bør fikses fra starten av. Ja, vi har ting på gang. Jeg har jo fått elektriker her på befaring, og på torsdag kanskje, så kommer han å installere Tesla-lader. Og så har det kraftselskapet et eller annet i appen sin. Jeg vet ikke helt hvordan det fungerer, men den tror jeg kan kommunisere med laderen på et eller annet vis, og styre litt det med lading og sånn. Jeg har ikke satt meg inn i det. Det er for mye å tenke på akkurat nå. Det viktigste nå er at jeg skal få på plass raske... nettverkskabler, sånn at jeg har godt nettverk her i huset. Så det kommer i neste uke. Og solceller til sommeren, ja. Det blir kanskje også en investering vi gjør på sikt. Det er sånn jeg alltid har drømt om. Bare kle taget med solcellepanel og sånn. Jeg var litt usikker om det er noe sol her. Dette huset er en sånn litt sånn skyggefull plass. Det er sol her. Jeg har jo til og med sett sola noen formiddager. Ja. Jeg dagene, gleder meg til sommeren. De dagene det har vært fint vær her, for det har jo vært drittvær siden vi flyttet. Ja. Så det har bare vært... Jeg gleder meg til sommeren og våren og få litt mer følelsen av hvordan det er sånn solmessig. Mm. Men jeg er jo ikke noe glad i direkte sol selv, så jeg er jo bare glad i skygge, så lenge det liksom er varmt. Mm. Stepsa i botrivsel på et nytt sted, kanskje er å flytte... høst, vinter, ustrategisk. Det er ekstra stille, kanskje for stille. Ja, og mørkt og kaldt. Det er veldig stille i hvert fall. Ja. Det er veldig stille her. Men det hadde jo vært selv om det var vår eller sommer også, på en måte. Men jeg merker jo det veldig godt. I hvert fall jeg som er vant til å bo i by. Så er det veldig rart å komme hit hvor alt er veldig... En ting er at det er stille, men det er også... Så, jeg synes det er rart at det er så mørkt på en måte, fordi at det er liksom ikke lys overalt ute, sånn som det er i Oslo og i byen, der er det liksom opplyste gater overalt, men det er det ikke her, så det er, liksom, det er litt rart. Og som jeg sa i podcasten min, så ser du jo stjernehimmelen plutselig, det var helt uvant for meg, jeg går tur med hunden når det var mørkt, og så kikker jeg opp og så sånn, oi shit, jeg ser alle stjernene. Mm. Det gjør du bare ikke i Oslo på samme måte.
Nei. Men nei, jeg vet ikke. Det er jo, ja, det er stille, det er det. Jeg, som sagt tidligere, så er jeg jo fortsatt spent på hvordan det blir å bo her, i hvert fall for meg som ikke er vant til å bo så øde, typ landlig, eller ja, jeg er jo ikke vant til det. Så. Ja, vi startet jo med å flytte her med skrekkfilm-marathon. Ja, men, så nå har vi tre kvelder på rad med skrekkfilm. Ja, men det synes jeg vi skal fortsette med. Og kanskje vi skal se en T-skrekkfilm etter vi er ferdig med livestreamen her. Skal vi? Jeg synes det var modig, for på tross av at vi har hatt tre kvelder med skrekkfilmer, så gikk jeg tur i stummende mørke i går i en gade som jeg ikke ante hvor ledet hen. Jeg var faktisk ikke så redd, og jeg er ganske mørkere da meg egentlig. Men det er fordi disse filmene var jo ikke skumle egentlig. Nei. Thomas, jeg håper det rekker å få det litt koselig til jul da. Ja, jeg lurer liksom litt på hvor det, hva vi gjør i jul. Altså, vi hadde jo jul med datteren din i fjor, så hun skal vel være hos mor sin i år. Mm. Så jeg lurer litt på hvor vi skal ha jul. Om vi skal ha jul her hjemme, eller om vi drar til dine foreldre, eller et eller annet. Jeg vet ikke. Vet ikke, eller kanskje vi bare egentlig blir hjemme, bare oss to? Ja, jeg tipper nok mamma og pappa har lyst til å komme her. Men jeg vet ikke hva planer det er. Jeg husker aldri det så mange, når det er familie, så er det sånn, de må koordinere det med mine søsken, og hvem som skal være med hvem hvert år, og sånn. Siden alle bor litt forskjellige plasser. Men jeg føler første jul må være her, for dere del, uansett om vi blir alene, eller med noen andre. Ja. Jeg er veldig klar for det, altså. Ja. Jeg vet allerede hvor juletreset vårt skal stå. Blir det inn i krogen der med bakkrakken? Ja, liksom mellom der og vinduet. Ja. Er det i det hele tatt vinter på Sørlandet, spør Erik? Nei, jeg håper ikke det. Jeg håper da virkelig ikke det. Nei, vi satte på evig sommer her. Jo, det er jo vinter her også, men han, naboen vår her, han sa jo at i fjor var det jo veldig lite snø her. Da var det liksom et snøfall, og så var det vel egentlig ikke noe særlig mer. Mm. Så vi får jo se hvordan det blir i år. Jeg håper jo... Altså, jeg må innrømme at jeg er ikke noe, altså jeg er ikke noe glad i vinter, men det er mest liksom kulla som jeg synes er ekkelt. Liksom vanskelig, da, fordi at... egentlig synes jeg ofte at hvis det kommer litt snø, så er det bedre enn at det ikke er noe snø, fordi at snøen lysner litt, og så blir på en måte alt litt mer dempet når det er snø. Hvis det er en hel vinter uten snø, så blir det ofte litt mer sånn surt og kaldt, og enda mørkere. Så jeg synes egentlig det hadde vært hvis det var en sånn mild vinter, men med litt snø. Sånn at det lå litt snø hele vinteren, sånn at det var på en måte litt dempet og litt lysere. Men at det ikke var alt for kaldt, det hadde vært fint. Det hadde vært en fin vinter for min del. La seg ofte vanskelig kombinere at det skal være mildt og snø. Jo, men altså mildt da, du vet hva jeg mener, sånn på den øverste, eller, øverste delen av minusskalaen, liksom. Hvordan var det å være hjemme alene i nytt tomt hus på Halloween-tone? Det var helt greit. Du var ikke alene på Halloween, da var jeg kommet. Ja, det var dagen før. Det var fredagen jeg var alene. Jeg sov her fra fredag til lørdag. Ja, for jeg må jo minne folk på, hvis ikke dere har sett det, Tone har en ny video ute på sin YouTube-kanal. Ja, det har jeg. Og der får dere en liten, der har jeg dokumentert litt av flytteprosessen. Ja, det er de siste dagene i Oslo, og første, liksom, first look at the new house. Så hvis noen er interessert i å se det, så ligger den på YouTube-en min, Tone Sabro. Det er frem til før flyttelasset kommer, så det er bare et tomt hus. Så det er liksom, ja. Kanskje det kommer en ny video senere. Med, kanskje det. Så vi får se hva som ser ut etter at vi har flyttet inn ting. Ja, selvfølgelig. Det gjør det nok. Men så det gikk veldig fint å sove her alene. Jeg var jo med sammen med Kyla da, så jeg var ikke helt alene. Men det var egentlig bare litt, det var litt kjedelig. Og så var det litt kaldt. Det var egentlig det som var kjipest, fordi det er jo ikke noen som har bodd dette huset her på en del måneder før vi flyttet inn her. Nei! Sånn at det var ganske kaldt her da vi kom på fredag. Og så vi satt jo ovnen og sånn på med en gang, men det er klart det tar noen timer for å varme opp et hus da. Mm.
Så jeg hadde på meg ullgenser og hadde, det var jo ingen møbler her og ingenting annet enn den oppblåsbare madrassen som jeg skulle sove på. Så det ble jo til at jeg, etter at du dro og kvelden kom, så lagde jeg meg kaffe og litt grann mat, og så ble jeg egentlig liggende på den sofa, i senga med dyne og pute og egentlig sånn under dyna med klær på og ullgenser og så på iPaden og streama TV-serier med Kyla i fanget. Jeg satt i bilen og kjørte til Oslo etter en gang. Ja, nei, det var egentlig alt jeg gjorde, men det gikk helt fint. Bare kaldt og litt kjedelig. Nei, hva gjør du? Vi må se. Sindre spør, hva for tak har du? Er det papp? Papp? Jeg vet ikke hva spørsmålet er. Tak inne eller ute? Nei, jeg tror ikke det er papp. Jeg tror ikke noe av takene våre her er papp. Jeg vet ingenting om dette huset. Jeg tror ikke det er papp i hvert fall. Mr. Derp mener at lyden er svag, men det mener ikke andre, ser jeg. Så... Skru opp lyden. Det er ikke urimelig om lyden er svag, men vent litt. Hei. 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 Er det høyere nå? Jeg demper han litt her nå, for at normalt når jeg sitter helt inn på han, så blir det for sterkt. Kanskje det er litt høyere lyd nå? Hvis det er riktig, kan alle gjøre det. Nei, jeg synes Maria sier at det er imponerende, fordi hun kan ikke se noen form for skrekkfilm, for hun blir så redd. Men jeg synes jo det har vært veldig koselig. Jeg elsker å se på skrekkfilm. Og det har liksom vært, vi er veldig flinke til å se serier, men vi har ikke vært så flinke til å se filmer, egentlig. Nei. Det er liksom ikke så ofte vi setter oss ned for å se en film, og jeg synes det har vært så koselig de kveldene nå, de siste hvor vi har gjort det, og bare satt oss ned og så sett på film, liksom. Spist masse godteri. Ja. Litt for mye godteri. Thomas sier, det går mer energi til oppvarming av en bolig enn blokk. Så like greit å få koll på energiløsningene. Men connectivity er viktig. Eksternes godt lys, ellers blir vinteren litt tung. Ja, det meste av strøm går jo til oppvarming, det er ikke noe tvil om. Så det store spørsmålet her er jo fortsatt, skal vi kjøpe varmepumpe til å ha opp i stua? Men det må jeg bare se litt an. Ja, jeg tror så vi må bo her litt før vi finner ut om vi skal ha det eller ikke. Vi må liksom kjenne litt på om det er et kaldt hus, eller om det er for varmt her om sommeren, eller altså, det er liksom, jeg har ikke så veldig lyst til å drive og styre med en varmepumpe før vi vet om det her faktisk er nødvendig. Mm. Jeg må innrømme at selv om jeg er helt enig at varmepumpe er veldig lurt og sånn, så har jeg ikke lyst på en sånn svær kladeis på veggen. Nei. Å lage høl og ha sånn svær... Altså, nei, jeg har ikke lyst til det, hvis ikke vi må. Nei, så altså, koster du en skittlåde, så... Ikke minst. Mountain Rock sier, jeg må ha vinter, beste tiden på året. Masse snø og mange minusgrader. Nei, det kan jeg liksom ikke forstå i det hele tatt. Jeg skjønner ikke at noen vil ha minusgrader og snø. Jeg kan forstå at noen vil ha snø, fordi at det er jo ganske mange som tross alt liker å liksom drive med snøsport og de tingene der som synes det er gøy med snø. Da kan jeg liksom skjønne det. Ikke at jeg synes det er noe vits å drive med, men jeg skjønner ikke det der med minusgrader og snø. At folk som liker vinter, det jeg skjønner ikke. Det er jo bare kaldt. Det er kaldt. Det er jo ikke deilig når det er kaldt, når du fryser og når du blir våt og kald, liksom. Nei, uff. Nei, takk. Jeg er født i feil land, jeg tror jeg. Erik sier, men grøsserparodier er gøy. Jeg kan se det meste utenom vampyrer. Jeg delte mening om lyden. Noen mener han er vår svag, noen mener han er ok hele tiden. At han er litt svag er ikke urimelig, for dette er jo egentlig en mikrofon for en person, der jeg egentlig skal snakke sånn.
Men akkurat nå har vi ikke det på plass her inne, så måtte man bare dele en mic, og da blir det litt svagere. Ja, Thomas skriver at det mye virus i omløpet i Oslo. Som jeg alltid sier, menneskeforakt er den beste vaksine. Det hjelper ikke med vaksiner mot, ja, jeg er jo vaksinert mot influensa, men det hjelper jo kun mot influensaviruset, og ikke nødvendigvis supergodt mot det heller. Så i tillegg så er det jo tonn andre virus som gir forkjølelse. Og det får han ikke gjort noe med, enten å bare holde seg vekk for folk, hvis han kan. Men jeg har som sagt ikke vært forkjølet på årevis, tror jeg, så bank i bordet. Jeg synes egentlig det var ganske nice at ikke du ble forkjølet da jeg ble det sist. Når var det? Ja, det var... I sommer. Det var ikke det juni, det? Ja, det var jeg tror det var sommer eller i høst tidligere en gang, så ble jeg forkjølet, sånn skikkelig forkjølet. Jeg var på besøk hos venninna mi som har kids i barnehage. Jeg er garantert, jeg er sikker på at det var på grunn av det. Ja. Men da er jeg litt imponert over at faktisk ikke du ble syk av meg. Nei, men jeg fikk jo gallesteinsanfall i stedet for. Ja. Du fikk sånn fortjent likevel. Ja. Thomas sier fascinerende med ikke overtroiske mennesker som digger skrekkfilmer. Er det fascinerende? Jeg trodde nesten det var... Jeg skjønner ikke helt det, for jeg mener... Det er mer fascinerende med overtroiske mennesker som liker skrekkfilmer. Det er jo stort sett ikke noe i film som er realistisk, selv med realistiske filmer, så er det jo urealistiske. Men det har jo ikke noe med overtro i å sånn gjøre for meg. Jeg vet ikke, jeg synes bare det er spennende når det er litt sånn skummelt og creepy. Jeg elsker jo alt som er creepy. Jeg er jo kjempemorbid. Jeg elsker jo ting som er, alle andre mennesker synes er ekkelt og motbydelig og creepy og skummelt. Og jeg er jo sånn weirdo som har... døde insekter innrammet på veggen og ekte hodeskaller i stua og følger sånn trauma guys på Instagram og sånn, og ser på sånne patologer som dissekrerer mennesker på Instagram og sånn. Det er sånn jeg liker å gjøre. Ja, en ekte menneskelig hodeskaller på bokhylla. Så skrekkfilmer, det er jo bare gøy. Jeg liker jo sånne ting. Det har jeg egentlig alltid gjort. Og det er litt fascinerende faktisk, fordi jeg trodde jo på spøkelser da jeg var liten. Da jeg var liten, 40s, 10-åring ungdom, så var jeg veldig sånn, oh, spøkelser, og oh, du må finne spøkelser. Jeg ville så gjerne at du skulle finne spøkelser. Jeg elsket jo alt som var sånn spiritual og overnaturlige ting. Jeg elsket jo, så jeg var sånn, du må jo finne spøkelser. Og selv nå, etter at jeg ikke tror på noen sånne ting lenger, så liker jeg ikke skrekkfilmer noe mindre. Jeg synes jo fortsatt det er like gøy å se skrekkfilmer som det er. Ja, for meg er det ingen sammenheng mellom å tro på det igjen. Nei. Når jeg ser science fiction filmer, så tror jeg jo ikke. Det er ikke sånn at du må tro at science fiction er ekte for at du skal sette pris på science fiction. Mm. Til og med en kjærlighetskomedie, romantic comedy, er jo urealistisk og ligner jo ikke på egentlig noen ting som skjer i virkeligheten. Nei. Så film per definisjon er jo ting der du bare må akseptere at dette er fake. Det er ikke noe du må tro på, så... Det er ikke helt at det er noen sammenheng der, for ikke snakke om animasjon. Varmepumpe er grusomt irriterende, sier Frode. Ok. Ja, det kan være litt irriterende. Erik sier at neste helg kommer hvis den nye remaken av Alene hjemme på Disney+. En av de fleste er skeptiske. Det gir meg ikke så mye. Kommer neppe til å se den. Jo, kanskje jeg skal se den til jula. For meg er det ikke jul enda. For meg er det helt absurd at det er masse sånn juleprodukter overalt. Sånn. Jeg synes det er helt absurd. Ja. Det er jo ikke jul enda. I hvert fall når jeg på en måte... De begynte å få juleprodukter rundt omkring før Halloween. Altså det har ikke vært Halloween engang, og de begynner å få jul i butikkene. Jeg har ikke hatt bursdag engang, og det begynner å bli jul. Det er sånn, nei, det er ikke jul før bursdag min. Jeg har bursdag 2. november. Jeg har ikke bursdag i jula. Nei, i slutten av oktober, når vi var på Claes Olsson i Oslo, så var det jo juletreet satt opp på julepynt. Nei, sånt gjør meg bare sur, for jeg synes bare det er veldig tidlig, ja. Bare herper alt som er positivt med jula, synes jeg. Det blir for mye. Men kanskje jeg skal se den til jul, siden den ligger på Disney+, da, og vi har Disney+. Mm. Og jeg liker jo å se julefilmer og sånne ting i jula. Kanskje jeg skal se den da.
jeg har ikke så innmari sånn spesielt forhold til den originale Hjemme alene-filmen. Jeg synes den artig, liksom. Men jeg har ikke så tett forhold til den at jeg blir liksom, at jeg sånn, at jeg blir fornærmet over at de lager den igjen, liksom. Jeg kan godt se den. Karoline er jo skeptisk til den nye Tre nøtter til Askepott. Oi, men det skal jo... Det kan ikke bli verre enn originalen. Nei, det kan jo ikke bli verre. Den originalen er helt forferdelig. Jeg er jo en av de, eller vi tydeligvis, en av de få som faktisk ikke liker det greiene der. Jeg synes det er helt grusomt. Så, men jeg skjønner kanskje, jo at noen... Kanskje skal se den? Ja, jeg skjønner jo at noen må... Jeg skjønner jo at noen må ha det for å få julestemning. Det kan jeg skjønne. Ja. Bare fordi at det er tradisjon. Jeg skjønner at det er jul. Ja, ja, jeg skjønner jo at det er sånn klassisk betinging omtrent. Ja, jeg kan se den. Men det er en grusom film, jeg ser den ikke likevel. Sindre sier jeg håper litt på en del snøfall, da må jeg lyfte rundt i kommunale bygård, skole og barnehagetak og måke snø, det hvite gullet. Ja. Inner Space sier jeg er kjempeglad for den varmepumpen jeg installerte for 6 år siden. Jeg bor i et hus som er en bakeovn på varme sommerdager, og jeg har ikke mulighet for vedfyring. Nei, det er det jeg lurer på, at det kan være en varmepumpe er mer nyttig som kjøleanlegg, for det ja. Jeg frykter at den stua kan bli veldig varm på sommeren. Det tror jeg nok. Så vi får se. Kanskje det blir en desperasjon til våren, at vi finner ut at oi, shit, vi har noen kjølinger. Røtsa sier, jeg satser 150 kroner på at dere har installert varmepumpe før juli 2022. Helt nødvendig enebolig om sommeren. Ja. Det er ikke umulig det. Vet ikke hva det er. Jeg husker jo når jeg kjøpte, når jeg bygde hus i 2004 sammen med eksen min på Tonstad. Da hadde jo kommunen sånn, jeg kjenner var rentefritt eller hva det var, sånn lån til varmepumpe. Så du kunne låne 25 000, eller hva det var for noe av kommunen, og betale tilbake over lang tid uten å rente og sånn, med sånn miljøtiltak. Men jeg regner ikke med det noen, jeg regner ikke med det her noen sånn egne varmepumpelån nå for tiden. Karoline sier, hvis det skulle blitt laget en film av en av historiene dere har tatt for dere i podcasten, hvilke historier vil dere gjerne sett filmatisert eller bli tv-serie? Er ikke de fleste filmatisert, tror jeg. Tror jeg det er de aller fleste av de, om ikke alle, tror jeg nok er allerede filmatisert. Men jeg synes jo fortsatt en av de mest spennende er den der med de to nederlandske jentene som forsvant. Ja. Det er bare litt dumt å lage filmer, det er bare fordi at da må du på en måte konkludere med noe som har skjedd. Det blir jo bare spekulativt. Med mindre du klarer å lage filmen sånn at det bare handler om at du ikke vet hva som skjedde. Men jeg vet ikke om det er liksom god nok grunnlag for en film. Ellers hvis du hadde laget film av den der, han der som satt seg fast i den grotten, hula, den tunnelen i den grotten, den ja. Filmen har ikke jeg klart å se, tror jeg. Da hadde jeg fått helt panikk. Ja. Men ellers tror jeg nok det lager filmer de fleste. For en del av de spillene, jeg tror. For de mest kjente sakene er det nok. Jeg føler i hvert fall når jeg researcher de, så står det alltid på Wikipedia sånn at de er filmatisert. Mm. Ja. Malin sier at Kaveh og Wasim er på Lindmo i dag. Ja. Det er jo all over Instagramen deres. Ja, ikke fullt med. Så det har jeg fått med meg, men jeg har ikke sett det. Zepsin spør noen planer til nyttår eller på julaften. Nei, som sagt, vi vet ikke helt ennå. Det er så vanskelig å vende seg til det, for det er, vi har jo så langt hatt datteren min har hatt Anne hver jul. Og tidligere, når hun var mindre i hvert fall, så hadde vi litt sånn at hvis jeg hadde henne på julaften, så switchet vi i romhjulet sånn at hun var hos mor sin på nyttårsaften og motsatt. Men de siste par årene da har det blitt sånn at hun ville helst være med vennene sine på nyttårsaften. Alt blir snudd på hodet når du blir en tenåring, vet du. Ja. Da er det ingen... Så jeg har ikke hatt henne på nyttårsaften nå på historien.
Nei. For det synes hun selvfølgelig er gøyere å være hjemme med folk enn å henge i Oslo med meg. Men det, alt blir jo annerledes nå, så det kan jo være plutselig at det kan finne på noe sammen på nyttårsaften, jeg vet ikke. Kanskje vi inviterer noen Trondstad-folk ned på en nyttårsfest. Kanskje de faktisk kommer? Tviler jeg på. Hvis ikke alle har redd lagt planer i Flekkefjorden. Ja, det kan jeg. Hei! Men jeg sitter her. Nå begynner jula for dere, spør Reuters. 1. desember. For meg begynner lille julaften. Nei, jeg synes det er... altså, 1. desember, eller første helgen i advent, da. Da tenker jeg at da er det liksom jul. Fordi da begynner man å liksom åpne kalender, og da... Jeg også har jo hatt en sånn tradisjon om å sette opp juletreet 1. desember. Mm. Og det er jo mange andre. Jeg synes det er veldig rart å sette opp juletreet 1. desember. Jeg synes jo det er rart å... Jeg synes jo det er rart å sette opp juletreet da liksom lille julaften. For det er sånn, da er jo jula over. Altså, da har du julaften, og så har du juledagene som kommer etterpå, og så skal det treet ned igjen. Hvem er som, det skal ikke stå et juletre der liksom langt over nyttår, og det er jo bare weird. Nei, jeg skjønner ikke. Det skjønner jeg ikke. Så jeg synes det er mye hyggeligere da å kunne ha juletreet fra 1. ish desember, og så hele jula, og så med en gang jula er ferdig, som er da, altså, i hvert fall ved nyttår, så er det på en måte vekk med all jul. Glenn says, hi, hope you're enjoying your new home. Yes, we are. Well, for now. Frode skal jeg hadde før bodd i en iglo enn et hus med varmepumpe. Ja. Paint it black, sier Glenn. She's on it. I am gonna paint my office black, or at least one of the walls in my office. Of course. I need to have at least one black wall in my house at all times. At least one wall. Obviously. And if you don't understand Norwegian, as I guess you don't, this is not the real studio. We're just having an improvised... Yes, this is very improvised. ...short session. We're working on the studio with real, with good lighting and everything. Maybe next week or in a couple of weeks. Loving your new haircut, Tone. Oh, thank you. Thank you. That's so nice. I did the bangs myself, actually. Erik sier, har dere sett verdens verste menneske enda? Skal se den på den store kinodagen i morgen. Er jo Norges Oscar-håp. Ikke sett den enda. Jeg har lyst til å se den. Mm. Men jeg er jo ikke noen kinoperson. Jeg er jo litt sånn... Jeg liker jo å gå på kino, egentlig. Hæ? Nei, jeg liker ikke å gå på kino. Nei, jeg vil jo helt bare vente til de kommer på en eller annen streamingtjeneste. Og spesielt fordi vi har jo basically verdens beste kino. Altså, vi har en TV som er 82 tommer stor, og så har vi en nice, chill sofa og en hyggelig stue. Sånn, hvorfor all verden skal jeg dra på kino? Jeg skjønner heller ikke. Jeg skjønner virkelig ikke å se bedre med kino. Men... Nei, jeg liker ikke å se på film sammen med masse fremmede folk. Ja, angående varmepumpe så er jeg litt usikker hvis vi skal ha, for det, den ideelle plassen å ha det med tanke på at den skal få mest effekt egentlig er i stua, for det er liksom det største volymet der det er mye luft som kan sirkulere, men så er jo det i 3. etasje, så du får liksom ikke varme noe nedover, så sånn sett hadde det jo vært bedre at den var i 2. etasje og varme opp det som er gangen og inngangspartiet og soverom og sånn, og så kan varmen stige opp trappet og så opp i stua. Men da får du igjen ikke så mye ut av den kjølingen på sommeren, for det vil bli lite effektivt. Mm. Så jeg føler liksom egentlig at den må stå opp i stua, hvis man først skal være en plass, men det er jækla stygt av den klossen på veggen. Og så føler jeg alle har sin delte mening om man skal være montert ned ved gulvet eller montert opp under taget. Jeg tenker jo det logiske at han står med gulvet, for det er varmen stiger oppover. Mm. Men jeg vet ikke. Det er jo den eneste plassen vi kunne, at den ikke er så generende. Det er jo der borte med mellom TV og kjøkkenet. Det har vært stygt, altså. Men på gulvet, så jeg ser den egentlig ikke.
Blir det 5G-dekning der dere bor da, i tilfelle fiberen ryker? Ikke det jeg vet, men det er jo vår 4G. De første dagene her, frem til vi fikk fiber, så streamet vi jo, altså, ja, livestreamet ikke, men vi streamet TV og så film og alt mulig, bare over 4G. Det fungerer jo helt fint. Merker jo ikke noe forskjell. Så 4G er jo egentlig nok til det aller meste. De fikk jo 5G på Haugenstua sånn en uke før vi flyttet derifra, så fikk jeg plutselig SMS for at nå har du det. Ja. Da kom det plutselig 5G. Og etter å ha bodd der i 2 år, og tatt toget temmelig mye, selvfølgelig mindre egentlig enn det er normalt på grunn av pandemien, men jeg stusset jo, jeg kjøper jo alltid billett, men jeg stusset på at jeg så ikke én billettkontroll i løpet av de 2 årene, Nei. Så var det jo sånn, Jesus. Ikke heller faktisk. Men selvfølgelig sånn 3 dager før vi flyttet, så opplevde jeg den første billettkontrollen, og jeg hadde jo selvfølgelig billett, så det var greit nok. Men jeg ble nesten litt sånn glad over å se at ok, i løpet av 2 år så var det i hvert fall én fuckings billettkontroll. Ja. Men jeg tror det er mange som reiser på det toget uten å betale billett, altså, for det de vet at det blir jo aldri sjekket. Du kan jo basically reise gratis mellom Lillestrøm og Oslo, ja, uten at noen sjekker billetten din. Men det er jo ikke greit. Nei, nei. Jeg ville ikke gjort det. Det koster jo penger å kjøre toget. Så er det sånn, ja, jeg tenker også, tenk så mange ganger jeg kunne kjørt gratis her nå. Fordi at ingen sjekker. Men det er sånn, ja, men det er jo egentlig bare, det er jo egentlig feil. Altså det er sånn, ja, men nei, for det er jo, det blir jo stjele. Fordi at det koster penger å kjøre toget. Så liksom, men ja, ja. Men om det blir 5G-dekning her, det vet jeg ikke. Jeg har ikke sjekket. Det betyr ikke så mye for meg, men kan du sikkert sjekke det inn hos. Det er ikke veldig god Telenor-dekning akkurat her med Bu, må jeg si. Det kan jo gjøre det lønt seg å bytte til Telia eller sånn. Så. Erik sier det er en myte at julet begynner tidligere og tidligere i butikken. Det har vært sånn i 30 år, men det har kanskje blitt større og mer eksponert. Ja, men jeg er ganske sikker på at det ikke var så vanlig at det var jul før Halloween, før i tiden. Altså, det er bare en ting som irriterer meg mer enn det, og det er at det juletreet de setter opp inne på Oslo S, det blir jo stående til, hvor lenge er det? Det står jo til februar eller noe sånt. Jeg mener det er en ting at de setter det opp tidlig, det kan jeg leve med, for da er det i hvert fall noe å se fremover mot. Men etter nyttår, da føler jeg, etter nyttår er jula virkelig ferdig, altså. Ja, og da er det sånn at du ofte synes det er deilig at jula er ferdig. Det er sånn, åh, endelig er jula over. Da vil du tilbake til normalt, som å dette ha tøyt i og få spist deg på alt mulig rart og sånn. Ja. Men så står det, fuckings juletre på Oslo S, det er sånn en måned til. Det er alt for lenge. Erik sier, angående kino, jeg drar nesten bare på Vika kino. Der er det 18-årsgrense. Mm. Jeg vet ikke om det er så mye bedre når det er folk som sitter og drikker alkohol i stedet. Nei. Det er kanskje verre. Jeg skjønner ikke at det hadde betytt noe for meg. Det er ikke akkurat unge jeg blir plaget av når jeg er på kino. Nei. Det er bare folk. At du må se en time med reklame før filmen begynner. I min erfaring, så de gangene jeg har sett en film som er barnevennlig, så er det faktisk ikke barna som bråker. Det er liksom, de gangene jeg har vært på kino, det er folk som bråker, så er det alltid voksne folk som sitter og er motbydelige. Dan says, congratulations on your new house. Hey, Dan. Thank you. You guys rocking with your socks off. That's how cool you guys are. Thanks, Dan. I think I saw your comment on my new video, so I know you saw it. Thank you so much for watching. Oh, that's nice. Ja, vi skal ikke streame så lenge i dag, for det er så upraktisk sånn som vi sitter nå. Og jeg liker ikke å streame når ting ikke ser bra ut. Ja, det er smerte. Det er smertefullt for meg når lyd ikke er ok og alt mulig. Okay. Så om jeg skal se film, så vi tenkte egentlig bare om vi skulle komme innom og si hei og hallo, siden det er lenge siden vi har hatt mulighet til å ha en ærlig talt. Men vi kommer mye sterkere tilbake igjen. Det er helt sikkert. Jeg gleder meg til å få rigge opp studio ferdig. Ja. Jeg gleder meg til å få malt soverommet og få opp den fototapeten som vi har bestilt.
å ha der inne, så blir det rett og slett en liten skoghule på soverommet vårt. Det tror jeg blir veldig koselig. Jeg tror rett og slett det kan bli veldig, veldig fint. Jeg har bestemt meg for å jeg skal filme det, så det blir sikkert en del av en vlogg på YouTube-kanalen min. Og så skal jeg som sagt male i hvert fall en vegg på kontoret mitt. Få opp litt ting der etter hvert og teste hvordan det å filme på kontoret mitt og litt sånn. Spennende. Men ja, sjekk ut YouTube-kanalen min. Jeg har en video der fra flyttinga hvis du har lyst til å se. Det må du ikke gjøre. Skal vi runde av, eller har du lyst til å fortsette? Nei, vi kan godt runde. Det går bra. Tenkte vi skulle bare si hei, og så komme tilbake igjen, som sagt, sterkere snart, når ting er på plass. Det blir gøy. Ja, det er den stolen her, krakk-tingen jeg sitter på, ikke veldig god å sitte på, eller, så det er liksom ikke helt ideelt å sitte her i flere timer nå. Men ja, vi vil jo fortsette med livestreaming og sånn, så det er klart vi gjør jo det. Men vi får spilt inn podcast også på, skal ny virkelig grusomt. Ja, og jeg skal spille inn podcast. Den som kommer nå på mandag, nyeste episoden av Virkelig Grusomt, den spilte vi inn for 2 uker siden, for vi visste jo at vi fikk ikke mulighet til å spille inn forrige helg på grunn av flytting. Mm. Så den var pre-recordet, spilte inn 2 episoder på en dag. Ja, det tror jeg vi skal prøve å unngå å gjøre igjen. Ja. Men vi må prøve å snige oss til en episode her på søndag, yeah. Som kommer ut på mandag av Virkelig Grusomt. Så det med deg da, skulle du spille inn en podcast? Ja, jeg har jo tenkt på det, jeg tenker på det stadig vekk å spille inn Nerve, men det blir liksom ikke noe av, alltid når jeg tror det skal bli noe av. Men jeg har, jo, det skal skje, det skal skje at det kommer en episode. Må bare få tid til å faktisk, tid og overskudd til å sette meg ned og gjøre det. Så det kommer mer Nerve også. Mm. That's the plan. Jeg tror vi sier takk for at dere stakk innom. Beklager at det ble kort og dårlig. Men vi kommer tilbake igjen kanskje neste uke hvis vi får det til. Hvis ikke i hvert fall om 2 uker. Og jeg dukker opp alene inn i og ned. Mm. Og podcasten kommer som vanlig. Så abonner på Tomprat og Narve og Virkelig Grusomt. Mm. Så god helg. Ja, det er fredag. Det er fredag. Se noen skrekkfilmer. Ja. Jeg har podcast, 2 siste episoderne av podcasten min, Tomprat, så får dere tips til skrekkfilm. Og så. Ja vel. Vi ses, folkens. Ha det.